Hei sann, kanskje vi skal ta en liten sånn. Torsdag igjen, jeg sitter her I Oslo og bare venter på høljeregn og torvær. Drar seg til og det mørkner og liksom sånn, men jeg sitter ganske sånn tørt og fint og godt der. Så, og skal prate litt om ost. Det var jo ingenting på sist torsdag, da hadde jeg et møte, interessant møte, det blir spennende hva som kom ut av det etter kvart, et stykke fram I tid. Men så gjorde jeg en litt sånn improvisert på direkten på fredag et middag om osten Conteste Vichy, som jeg en veldig stor fan av, og det hadde en av den tok jeg med meg på møte I vindtreningen I går, og den gikk ned på høykant. De skrapte altså granbarkbandet som ligger rundt den. Så det var absolutt en høydare, og lurte veldig på hvor de kunne få tak I den. Så det får vi se litt på, hvordan vi gjør det. Men i dag skal vi forstå litt en annen ost. Vi skal I samme område. Vi skal til Auvergne. Ja, det kanskje det røffeste området i hele Frankrike. Sånn fjell, altså det jo Le Massif Central, det her. Vi er sånn to timer, godt og vel to timers kjøretur vest for Lyon på maritimt, så ville du nok ha sagt sør-sør-vest for Lyon. Oppe I fjellet, området som, altså det jo osten St Nectaire, og der jo en by og en kommune som heter St Nectaire, og så spørsmålet da om osten oppkalt etter byen, eller han, som jeg må fuske litt for å se, Henri de la Ferte-Zenecter. Anekdoter sier at det oppkalt etter han, og så, vet ikke. Men det altså et by og en kommune som også heter det da. 3,5-4 mil sør for byen, eller administrasjonssenteret Clermont-Ferrand. Byen med de mange leger, og byen med de mange små bryggeri, og byen med de mange små festivaler I løpet av sommeren. Så jeg har vært der, bare rett nok bare kjørt gjennom, men en by absolutt verdt å besøke. Så ja, det nå det. Dit skal vi. Det jo på en måte vulkanområdet også. Det her jeg har sikkert sagt det før, hvor fantastisk det her. Du kan kjøre vestover og kjøre over Massif Central, og du kommer gjennom vulkanene, og du kommer litt lenger vestover, så kommer du forbi neandertaler, hølene i fjellet. Og så kommer du jo midt inn I ande- og gåseland, hvis du glad I det, som meg. Og så kjører du videre, så tusler du inn I Saint-Emilion og kan fortsette til vestsiden av elva. Og kanskje enkelte vil si det ordentlige Bordeaux. Det litt smakbar. Så akkurat ruta og sånn vestover, rett vestover fra Lyon til Bordeaux en fantastisk tur innlandstur. Så det var reklamen hvis du skal til Frankrike. Osten St Nectaire har jeg hatt et langt forhold til. Veldig sånn artig ost. Og jeg litt sånn, I tilfelle, for det så mange sånne forskjellige historier, eller ja, påstander kanskje, om hvordan den laget. Den for så vidt ystet greit nok, men det liksom modninger er snakk om. Og enkelte sier at den vaska, andre sier at den naturlig skorpe, og jeg har vel landet på at jeg tror på den informasjonen som sier at det en blanding, for at den blir vaska et par ganger I løpet av den første vik og de første to vikene, og så får den modne naturlig. Ja, det altså at den da får
litt mykår og andre vekster, altså det som naturlig måtte befinne seg i kjelleren da. Og da snakker jeg om den gårdsproduserte, fordi at det der er to varianter av St Nectaire. I utgangspunktet så er det fermier, som er da av rå melk, ystapogara. Og så er det den som er laitier, som da er meieriost, ysta av pasteurisert melk. Og så når vi først er der, så kan vi jo si at det finnes en St Nectaire som heter noe sånt St Nectaire Pur Salaire, eller noe sånt i den retning, som da er av ren salær melk, altså salær er en kurase, det er også en ost, det er en by i det hele tatt, i samme område. Og vi snakker for så vidt litt sånn kantall her. Og så har du en St Nectaire som er laget av melk fra Salaire og Montbéliard. Tidligere i dette området her så var det stort sett bare Salaire-kyr. Nå har de begynt å introdusere litt Montbéliard, som også er fjellku. Veldig vanlig å bruke i Savoie, for eksempel. Så det er ikke noe gærent melk fra den kua, men det er jo litt sånn spesta med at der er salærmelk og denne kurasen som er så fascinerende, som ikke du samme hvor du prøver så greit å melke hvis det ikke har kalven ved sin side. Så det må de altså da passe på hver gang de skal melke, at kalven blir knytt fast til forbeinet på kua. Det har jeg sikkert fortalt mange ganger, så ikke med Montbéliard. Så min ost da, som dere kan se litt på her, det er litt sånn dårlig lys, litt for mye lys, for der er han jo, fremstår han jo veldig hvit, men vi ser her så er han litt sånn gråaktig, han er mer gråaktig på skorpa, enn det der, og hvis dere ser her så er det litt sånn antydning til litt sånn jeg vet ikke, nå er jeg ikke så god på farger, jeg er sånn rødt-grønt fargeblind, så det for meg ser det litt sånn gulaktig ut, og det kan det godt komme på denne osten her, at det vokser fram sånne litt sånn andre farger, det synes de jo er fascinerende, og så ser jeg det liksom sånn at det er også litt melkesopp da, som har fått vokse. Så veldig mangfoldig kultur på den her, og litt sånn sidesprang sånn, til Connecticut, USA og Abbey av Regina Laudis, som er et fantastisk kloster ved byen Bethlehem i Connecticut, altså vi er sånn rett nordøst for New York, grensa til New York State, i vest, og så østover til Massachusetts. Og der var jeg, for at der har de en nonne som da, søster Noella, ikke det, ja? Marcellini. Hun var nemlig i Frankrike og studerte skorpe og muggvekster, reiste rundt i alle mulige slags modningskjellere, da, spesielt i Auvergne, men sikkert også en del andre plasser, og tok sin doktorgrad på det da. Og jeg var heldig å møte henne, jeg var litt sånn freidig og banket på klosterdøra, eller ringte i bjella, som faktisk, det er det man gjør. Og fikk en god halvtimes audiens i kjelleren med henne for fire år siden, ja, nå til sommeren, da vi pratet ost, og de laget da en St Nectaire type, de laget seks oster, de har fire eller seks kyr, og det er av et type som heter Dutch Belted, fantastisk fascinerende ku. Som det bare er 200 reinrasa eksemplarer i hele USA, og de har da fire eller seks. I Storbritannia så har jeg en som heter Galway, som er for så vidt en kryssning av den rasen som også har dette beltet på tvers over sånn. Ja, det var digresjon, men St Nectaire har jo
liksom sånn fascinert mange med sin skorp og sin autensitet, heter det, ekthet, der den da ble laget utgangspunktet på garene i området Puy-de-Dom, da i kommunen St Nectaire. Ja, og når vi har en anekdote i forhold til han Henri de la Ferte St Nectaire, det skrives Sennect, E-N-N-E-C-T-E-R-E, så er det jo fordi at han på 1710, ja, sånn 16, 17, 18, husker jeg ikke tallet, tok med seg osten til Paris, til det franske hoff, og introduserte den da til hoffet og solkongen, altså Ludvig den 14., som likte osten, og det har jo skjedd noen ganger med forskjellige ostater, det har skjedd med de forskjellige kongene, eller keiserne, det var i verden de var, konger var det. Og det er klart at det hjelper veldig godt på populariteten for denne osten her. Ikke så høygammel, sånn fra, ja, det kan jo være at han er eldre enn det, jeg vet, men i alle fall fra 1610 har de jo laget den da. Så det, ja. Vi kan jo bytte litt bilde sånn her, høy, sånn her var det, skal vi se. Sånn, tenker vi da å si. Ja. Så her ser han jo veldig sånn kompakt og fin ut. Der er litt sånn hull i den innimellom, litt uregelmessige, både i altså hullsetting og hvordan hullet ser ut. Noen er liksom litt sånn sprekkaktige, og noen er, ja, jeg setter seg på et bilde på Osteperler her av den. Og der er det vel sånn noen få hull da på tilsvarende den flata her, og de er ganske irregulære alle sammen. Så ja, vi kan jo smake på den. Den er halvfast, du ser, den er det som heter presenokui. Her ser dere at det var litt hull. Det var veldig små, men uregelrette. Sånn, halvfast. Ser at det her er begynt å liksom sånn fra modninga, liksom tørka litt ut og bryte litt ned her. Det er ikke så, den blir ikke modnet så veldig lenge, sånn sett, 6-8 vike. Enkelt, eller på minimumskravet, 28 dager. Så det er ikke så lenge, det er jo bare 3 vike, men de fleste blir modna rundt 6-8 uker før de blir sendt ut. Så ja, det kan skje litt her da. Nei, sånn. Veldig hard skorpe her. Sånn, da ser han like kompakt inni her altså. Ja, så. Og her er jo litt sånn oksidert da, siden den har gått kuttet av, så det kan vi ta bort. Skjert av i butikken og sånn. Her er det altså, hvis du ikke har sansen for skog og jord og kjeller, så er ikke det osten for deg, altså bare sånn, du skal i hvert fall ikke lukte på den, for det er det du får, og litt mugg, og det på en måte beviser jo at det her er en ost som får lov til å danne en naturlig skorpe. Så den starter ut med sånn fin melkesødme, så kommer det litt syre. Og så ender det opp med sånn, litt sånn intens saltsmak, men ikke sånn roquefort-salt eller sånn, men veldig markant, men ikke plagsom. Litt sånn salt som gjør at du vil ha litt til. Ta den uten skorpe her.
Veldig kremete. Litt fjøs, altså litt animalsk. Jeg synes jo at det er helt fantastisk. Og at det synes jeg bør være der på en ost, som på en gasjost, som for så vidt er laget i et fjøs. Ikke i et fjøs, men ved siden av, sannsynligvis. Så synes jeg det på, må henge litt igjen fra det. Det blir jo litt sånn at en viss del av smaken i melka og i osten kommer jo fra beite, altså slags, altså beiteavtrykk da. Og her er det jo en del urter, og jeg vet at disse buskapen beiter på litt blåbær, og det er godt gras, høyfjellsgras. For vi er oppe i 1000 meters høgde her, på der den blir laget. Den blir laget hele året, så det er jo ikke gras hele året, så den beste osten er jo sommerosten, for å si det sånn. Og så, ja, veldig kremete og fin. Er ganske myk når han får varme seg litt opp, og du får tatt av en liten bit. Fantastisk god. Nå er det mixen mellom saltet, eller umamin da, kanskje, altså savory, for det er litt mer enn akkurat saltet, litt mer sånn fylde, og har en veldig god munnfølelse. Ja, vi snakket jo om en ost tørrer ut, eller på en måte produserer spytt. Og her, drying og wetting, det høres litt finere ut på engelsk. Ja, så, og det her, den produserer spytt, så du vil på en måte ha mer. Så det er det jeg prøver å si. Det er liksom sånn fantastisk god. Hvis du ikke har smakt St Nectaire, så må du få tak i den, altså. Det er en veldig fin ost. Det er ikke noe sånn spesielt dyr ost heller. Jeg husker ikke hva han kostet, men... så det er ikke litt sånn som disse her til 600-800 kroner kilo. Det er mer ned på 400, tenker jeg. Ja, nå skal jeg liksom ikke plage dere med å bare sitte og spise ost. Jeg synes det skal gå ned. Men hva er det man drikker til det her da? Lokalt så drikker dere nok en Côte d'Auvergne. Det er en lett, fruktig rødvin fra området. Alternativt så kan dere... prøve en Beaujolais, kan jo godt være en Beaujolais Village, kanskje hva heter det, Cotes de Rouen heter det da, noe i den retning. Da er vi jo oppe i departementet Loire. Altså helt i der Loire begynte, oppe i fjellet. Så det blir litt lenger nord enn det her da. Og som er lett fruktig. Det har ikke noe sånn kompliserte viner i det området. De er gjerne røde, og de er enkle, og de er fruktige. Og ja, skulle ikke forundre meg om de går på vingården med spann eller et eller annet og handler til sitt heimebrygg. Og det drikker de lokale til den osten her. Og så litt godt brød da, som franskmenn kan landbrød. Jeg tror ikke de trenger så himla mye mer. Men ja, i alle fall hadde jeg vært såre fornøyd. Så en tur dit. Tysle er liksom sånn, jeg kan flytte ikke ned bra. Man kjører liksom via Savoie og ned til Lyon. Især over Rhône-Elva, og så sørvest over et par timer, så er du jo sånn sett i det området her, og så kan du bare følge veien vestover over fjellet, vulkanene, og liksom sånn, ja, Dordogne. Gjør det helt tatt. Det blir fint, tror jeg.
Masse god mat og masse god drikke, det kan jeg love deg. Så, sånn er det. Men du, sånn, det var det. Tenker vi si det i dag. Så er vi tilbake på torsdag om en vike. Da begynner vi å nærme oss i det sankthansted. 24. Så da begynner vi å nærme oss ferien, men det blir i hvert fall sending da. Og så får vi se da om det blir en gang til før da sommerferien og kommer tilbake til høsten. Sesongen. Sånn er det. Takk for deg. Velkommen tilbake om en uke til nye oster, nye smaker, nye historier. I det hele tatt litt ny kunnskap. Ha det så godt!